som gutt av søsken fem. Han vokste opp med fader vår, den gang det var inn med halvlangt hår. Sven var genert, var ikke vant til å bli sett på. Men så en dag kom et brev fra en han kjente. I brevet det sto, kom klokken to, her er festen. Han klærne på seg, falt fram dressen, tenkte kanskje kommer kro. Er hun alene, eller sammen med en som heter to? Sier om jeg dum, skal jeg gå opp på et rom, eller heller stå her ute. Svennølte en stund, fant en grunn for å by opp kro til dans. Ja, for å by opp kro til dans.